Bøypropell gjør manøvrering i trange havner enklere. Vi ser på bruk og vedlikehold av denne bøypropellen i en Noblesse 790. Sjekkpunkt før sjøsetting er propell og sinkanode. Sjekk propell for skader og at ikke sinkanoden er tært for mye. Er sinkanoden utslitt, så må den byttes ut. Bøypropellene vi monterer er fra Sleipner og er enkle i bruk. To knapper holdes inne for å slå på. Du har en liten joystick som styrer da enten mot høyre eller venstre, eller styrbord og babord om du vil. Og off for å slå. Du får også en handy fjernkontroll. Nøyaktig samme funksjoner. To knapper for å slå på. Styrbord, babord, høyre, venstre. Og du kan også koble til ankervinsjen om du vil. Bøypropellen er også utstyrt med en sikkerhetsbryter. Gjør deg kjent med din båt, hvor den befinner seg. Enkel i bruk. Ut. Der er den på. Inn. Der bryter du strømmen og den av. Det er hovedsakelig to grunner til at du får driftstans på bøypropellen. Det ene kan være strømmen, det andre kan være splinten på girhuset. Er det strøm, er jo som regel motoren het død, og du får ikke slått på joysticken. Hvis motoren går, men du mangler framdrift, da kan det være splinten i girhuset som har gått i stykker. På siden av dekselet så har du en ekstra splint som du kan bytte ut med. Det er to umbraco-skruer, en på denne siden, en på denne siden. Disse kan du skru ut selv når båten ligger på vann. Dette er helt tett, det rundt her. Skru av motoren, bytt splinten og sett på motoren igjen. For flere båttips fremover, følg oss i Nordkapp på Facebook og YouTube.